Jeg vil gjøre en performance som er en versjon av Fluxus performance, som heter Exit. Og jeg eier den til alle som har fått et nytt liv i et nytt land. Flyktninger. Her er Finland. Her er Finland. Og her er min hjemby Tornio. Og her går armen opp til Sverige og Norge. Og så er det hodet her med innsjø, hav. Og så andre armen går mot Russland. Og så går det nedover her til midjen, og jeg kommer fra midjen her. Her, det er min hjemby. Her er min hjemby. Her er den andre foten mot Russland. I dag kappet av Russland. Den er også kappet av. Finsk dame, invalid. Jeg er finna. Og slik fortsetter det, vann mellom beina. Så kommer den andre foten. Den har jeg behold. Og så går den her. Her. En slør av blomme. Den er ikke her nå.
Finland ska ha Finland! Vi vill ha nytt Finland! Vi försvarar oss hem! Som Jan försvarar oss hem! Jag vill inte ha något hos mig! Jag vill aldrig ha mitt hjärta för kärlighet! Därför hatt! Du ska ta mig inte! Bara sova! För att jag kan bli stuckit i där! Jag är strängt.